Vi skal lage best friend tag, fordi for de som ikke vet det, eller har sett Ole Johannes før, så er han min beste venn, og har vært det i 3-4 år. Vi har vært vanlige venner i 4 år, og så har vi vært bestevenner i 3. Ja. Men vi skal i hvert fall gjøre best friend tag, og det er noe à la boyfriend tag, bare at det er ikke sånn sexual spørsmål, og litt mer sånn der, ja, dere får høre på spørsmål da. Så let's roll! Hva er mitt fulle navn? Nelly Renate Krokstad. Ja, og ditt er Ole Johannes Fagkrikstad. Nei, jeg heter Ole Johnny. Åh faen, det var det! Hvor er jeg født? Gol. Nei. Er du ikke født på Gol? Jeg er ikke født på Gol, men jeg har bodd på Gol hele mitt. Men hvor, tror du aldri har sagt det med hvor du direkte er født? Du har alltid snakket om Gol, at navnet har bodd på Gol. Jo, jo, jeg er født og oppvokst. Nei, ikke født, men jeg er oppvokst på Gol. Men hvor er du født da? Hønefass. Jeg visste ikke. På sykehus. For dere har ikke sykehus på Gol, fy. Og jeg vet ikke, er du er vel født på Åkra da? Nei. Hva? Haugesund da? Jeg er Haugesund. Haugesund. Når er bursdagen min? Det er i november, noe rundt 20. Det stemmer det, 20. november. Ja! Ja! Fytte, fordi nå må jeg gjøre det tilbake med deg, og jeg blander alltid mars og april. 3. mars. Nei, men det er mars. 21. mars! Ja! Faen, herregud. Hva er mitt stjernetegn? Å, fy faen. Vent da, jeg vet at i juli så er det løver. Juli er langt fra november. August er jomfruen. Oktober er vekten. Hva er du da? Er du vannmann? Nei. Nei, du er løv. Nei, du er ikke løva. Du er... Tvillingene. Nei. Hva er du da? Hva er det som er igjen da? Skorpion. Skorpion. Herregud, det passer til å være skorpion egentlig. Ja, jeg har lest at skorpion er veldig sånn krasse dyr, eller krasse mennesker som er sånn direkte og sånn, og det er sånn, det er jeg. Skitten. Nei. Men det er noe av alle den kategorien da. Jeg bare prøver å tenke på noen av de du ikke sa, for det er jo ingen av de. Fiskene! Nei. Faen! Væren! Ja! Så her har jeg fått sånn utslett igjen, og jeg vet hva det er. Det kan ikke være sol, jeg har ikke vært i sola på 3 uker. Men det klør og klør og klør og klør og klør. Hva er det, tror du? Se da! Jeg har ikke klør på det. Kanskje det er fuglelopper? Jeg får fuglelopper hele tiden. Nei, jeg skjønner du så fritt opp. Nei, du har rett og slett skabb! Men det var ikke det. Legen begynte å le av meg, og jeg sa sånn, ja, vennen min tror det er skabb. Så begynte hun å le, bare det der er ikke skabb. Nevn en matrett jeg ikke kan leve uten. Det burde jo ikke være så vanskelig, egentlig. Nei, det burde ikke være vanskelig, men du eter så masse forskjellig. Ja, nettopp. Burger. Ja, og du er chicken tandoori. Ja, kylling. Ja, kylling. Hva er foreldrene mine sitt fornavn? Det burde jeg vite. Dette er sånn Markus er dritgod på. Dette burde jeg vite. Jeg glemte ut. Bente. Og Stig. Enkleste navnet ever, Ole. Mannen din heter Tove, og faren din heter Ole Christian. Ole... Jeg var så dårlig på det, Ole Andreas. Ole Andreas var det. Hvorfor visste ikke jeg at det var Bente og Stig, da? Det vet du faen det. Jeg sier jo bare mamma og pappa. Hvem var min første kjæreste? Det var han som du får lov til. Ja, og din var han siste nå. Første og siste. Ja. Har jeg noen gang hatt vannkopper? Ja, alle har hatt vannkopper. Hvis ikke, så kan du fortsatt få det, du vet det. Ja, jeg har ikke hatt vannkopper. Har du ikke hatt det? Har jeg hatt vannkopper da? Ja. Ja. Men da jeg spurte mamma, så sier hun at hun ikke husker. Kanskje du har vannkopper? Det her er jo ikke vannkopper. Men jeg vet at vannkopper kan være farlig når man blir voksen. Ja, da kan det være du har lagt inn på sykehuset. Men det har jeg vært før. Altså, jeg synes egentlig det er jævlig hyggelig å være på sykehus. Du blir passet på scenen, det er så hyggelig. Folk klager jo sykehusmaten, da. Jeg synes det var grei, ja. Det eneste var at jeg fikk en kjempesvær stekt biff når jeg hadde kyssesyken. Jeg kunne selv ikke spitt engang. Så satt der i 2 timer når jeg la biffen og sånn smuldret noe. Drammen sykehus, altså. Hvor og når møttes vi? Vi møttes på Danvik Folkeskole i Drammen. Ja. August. Jeg tror det var rundt sånn 20. august. Oi. Jeg vet ikke om jeg har sagt det her til deg, men hva var min første jobb? Var ikke det når du jobbet på det, ikke når du jobbet på hotellet? Det var ikke på Riming? Nei. Du hadde riktig, det var på det hotellet som frokostkakke. Ja, hotellet, ja, frokostkakke. Frokostkakke. Så jeg visste at du hadde jobbet på et hotell. Ja, min første jobb. Var det på den der godterifabrikken med de der posene? Det var en av de første. Ja, den aller første da. Før det så var jeg sånn, selte VG på døren. Jeg skulle akkurat ikke si sånn avisgreier, for jeg tenkte på USA, men sikkert det er sikkert ikke det. Så sier du det. Finnes det noe mat jeg virkelig hater? Du er ikke så kresen egentlig. Fann, jeg ble usikker selv da. Blodpudding. Det er aldri smakt.
Vet da faen jeg. Nei, jeg vet ikke. Katt. Du da? Sjokoladeis? Ja, jeg liker sjokoladeis, nei. Hva er favorittbrusen min? Cola, cola, Coca-Cola. Men du er litt verre, fordi du... Jeg vet ikke om du kjøper den billige drikka fordi at det er billig, eller fordi det er den du synes er digg. Men noe sånn der champagnebrus. Sånn brus med champagnesmak. Sånn der... Cola og Solo er mine favorittbruser. Du drikker det jo aldri. Fordi jeg sparer penger. Ok, ja, det var det jeg tenkte meg at det var det. Hva er favorittbandet mitt? Slash artist? Post Malone. Post Malone er ene. Jeg har et favorittband også. Hva faen det da? Ole. Simple Plan. Ja, det var Simple Plan. Jeg har feilet på dette en gang før. Du liker han der skinnyass-youtuberen. Han som hun var på konsert med, som jeg aldri husker hva han heter. Trøysevann. Ja. Er ikke han en av dine favoritter? Jo. Er det flere? Sondre Justad. Ja. Jeg vil kjenne alle. Kjenne at det river hjertet. Sondre Bar. Han skal jeg like han en dag. Ok. Oi, hva var jeg flinkest og dårligst i på skolen? Du har sagt at du ikke var så flink i matte. Tror du var veldig flink i gym, var du ikke det? Ja, du var en av de sterkeste. Men ja. Det, altså, ikke den der teoretiske hvor man skulle sitte og skrive om muskler og piss, men mer det fysiske. Du var vel en av de sterkeste dine, var kanskje norsk eller noe? Faktisk ikke. Sir, journalisten. Jeg fikk sånn to. Hva? Norsk er ikke bare skriving, det er jo historie i tillegg. Ja, da sier jeg at du var dårligst i enten gym eller matte. Ja. Matte? Matte, ja. Ditt sterkeste fag da? Svømming eller noe? Jeg tror jeg gjorde det ganske bra i svømming. Ja. Men jeg var veldig glad i samfunnsfag. Ikke historie, men samfunnsfag. Hva slags type bryllup vil jeg ha en dag? Et ganske basic bryllup vil jeg tro. Du vil gifte deg i utlandet. Kanskje du vil ha sånn bondegårdsbryllup på Gol? Ene loven vi har på Gol. Jeg vil ha det på beachen. Jeg tror du vil gifte deg i en vanlig kirke. Ja, eller ikke helt vanlig. Da må jeg ha sånn fine... utformninger. Hva er bingeserien min på Netflix? Akkurat nå er det The Fosters. Det er ferdig med. Er du ferdig med det nå? Hva ser du nå da? Orange is New Black? Yes. Ja. Du ser på så jævlig mye om gangen. Du ser sånn fire serier om gangen eller noe. Men har ikke du blitt litt heltet på Hotel Cæsar igjen da? Ja, men det er jo på Sumo. Ja, men Netflix Sumo. Ja, jeg ser masse på Cæsar. The Fosters i sånn via på det liksom. Og gjør det det? Jeg trodde du var på Netflix. Åja, nei. Hva er drømmejobben min? Nei, du har drømmejobben enn den da. Ja, jeg har to drømmejobber da. Den jeg har nå. Enten eller barnehagelærer. Ja. Tante! Wow. Drømmejobben din er journalist. Ja. Hvilken skostørrelse bruker jeg? 38. Ja, 37-38. Du bruker 43. Ja. Ser? 43-44. Wow! Ja! Hva er min favorittsport? Jeg liker at du må se på meg, jeg skal være sånn dømme sånn. Du? Jeg følte du har spilt en del fotball. Jeg har spilt 8 forskjellige sporter. Så ja, jeg har spilt fotball også, men det er ikke min favorittsport langt fra. Det er en sport jeg har drevet med i 8 år. Turen? Ja! Ja! Bra. Ja! Du er fotball. Ja. Men du er turen, jeg er trompett. Trompett? Ja, det er jo... Ja, jeg vet at trompett er, men har du drevet med det? Ja, i mange nå. Var kunder du? Turneringer og styrte på... Hva? Trompett er jævlig gøy. Ok, men det var videoen dere. Jeg håper at dere likte den. Dere finner kanalen til Ole Johannes i infoboksen, så check it out! Jeg skal prøve å bli aktiv igjen, sier jeg for 10. gang. Vi snakkes igjen i morgen. Ha det!